Vi er pre-made. Get wrecked. Vi er pre-made. Get wrecked. Ja. Nei, det burde du ta med. Kan du please ta med deg recordingen, Truls? Vær så snill. Please. Husk at du tok bare det tullet på starten, sånn som det gjorde jeg da. Men du tok med alt det der, innhelg ut en Xbox-tullet. Jeg bare... Den der. Tenk hvordan jeg er i sengen. Selvfølgelig må jeg ha den med. Nei, Truls, du er klar for å rekke litt shit nå, eller? Du er jo sånn med pre-made. Altså, jeg har ganske mye trening i senga, så det... Og du har det! Det lover godt for deg, det nerdavinden. Nerdavinden. Ok, jeg er klar, eller? Nå starter vi. Du har gjort det selv, da, med den der øen, eller ikke øen. Hva søler det her, Flo? Oi! Ok, så du må plukke opp sånn her. Bronsjen er på andre siden. Bronsjen er på andre siden. Ja. Herregud, kan noen forklare meg hva som skjer? Ok, du må fortelle han. Kaim, fortell. Kaim, du har masse peiling på her. Ok, men jeg bare står og farmer bronsjen. Ok, Noravind, lærer han du da. Ja, Noravind, du har spilt Skywars før, du har det. Jeg bare står og farmer... Jeg tror ikke han hørte deg. Ok, Truls, se her. I'm shitting bricks, yo! Se her. Ser han duden her? Han finner jeg kan selge ting, ok? Han selger alt ut av drøm. I can sell you this stuff! Han kan ikke selge kroppen sin, men han kan i hvert fall selge masse ting som du kan bruke i gamet, da. Og det er derfor du skal gå inn til han. Hvis du lager blocks, bare lag blocks, lag sverd, og lag alt mulig... Også en stikk, da har du daskepinne. Daskepinne. Ja, du må ikke... Daskepinne, den er legendarisk. Det har du den på søvnene her, eller på spillet her, så vinger ikke. Nå er det noen som har gått inn... Truls, vil du ha daskepinne? RIP headphones, sier jeg bare. Gi meg noe daskepinne. Slutt å gi meg daskepinne, jeg vil ikke ha noe daskepinne. Men ta den. Nei! Hvis ikke du taper du, Truls. Hva tror du man trenger i senga? En daskepinne? Oi, det kommer noen! Nei! Det kommer noen! Jeg har fire daskepinner. I senga. Du vet, det er bedre å ha flere daskepinner enn én, ikke sant? Du går gjerne for to. Det er alltid sånn her. Okay. Skal jeg prøve å gå inn med daskepinne? Ja, daskepinne, jeg lover det er oppe. Going in. Jeg går inn. Det som er at hvis senga vår skal høre deg... Oi. Sengen til grønn. Åh, rød, get wrecked! Det er vi nødt. Oi. Evin Gøte. Her er det ting som skjer. Er det livet, eller, Truls? Ja, du, jeg driver og løper rundt i midten her, jeg. Åja, da kommer jeg, da. Vent da, jeg må ha. Står det daskere fyr, jeg. Står det daskere fyr? Oi! What's the gang, nemlig? Se, du hadde et blitt med en daskepinne, vet du. Det er bra, det. Hva er det han her? Han heter Call of Dirty. Oi. Det er morsomt. Er det noen som har blokket på senga, Rus? Hvor er det senga er nå, siden jeg er i den røde sin base? Jeg liker at Truls bare er ditt der og tosker og sånn. Den er oppe på toppen. Smack that! Go in the floor, smack that! I want some more, smack that! Se her, se her. Å, vi drept den! Vær så god, se her, ta den her. Ta litt grad nå. Der er du, men, ja. Ja, der er jeg. Ok. Men du har... Kan hun... Du gav meg pyjamas. Å, gutta, gutta! Nei. Jeg ødelet. Du tok det. Jeg tok et bedre gutta. Gutta! Så hvis det kommer, det var litt positivt eller negativt. Det er grønn bakt, Kaim. Nei, vent. Hjelp meg, gutta! Jeg sier bare at alle blir wrecked her. Nei! Dasken! Dasken, ja, ass. Han drepte meg. Get wrecked! Nei, sær! Skal vi gå inn for den? Hæ, hvorfor forsvant han? Nei, han døde. Ok, Noravind går. Jeg tror du trenger en daskepinne. Jeg har fire stykker. Han har fire stykker, så ta den, du. Ok, vi går. Spring! Har vi iron? Yeah! Vi kan eie de bakkerne. Ja, der borte, Valle. Ser du? Ja, der. Det er bare daskeren utenfor, jeg. Bak oss! Spring! Ja, jeg går på toppen, jeg. Han er i Call of Dirty, han har litt nå. Jeg hitter en. Og så skjer ikke noe. Han står stille. Der, ja. Oi, det er gull på toppen her, vent. Å, nei! Odd Daven! Matrix! Matrix! Skjer med deg, ja? Jeg vet ikke hvorfor jeg er oppe her. Her er det sverd, hvis du tenker det. Her er sverd og litt chest. Så nå er ikke daskepinnen min god nok, eller? Nei, jeg tror du kommer til å stille litt. Du skal ta den med sverd, altså. Men hvor er det senga her? Senga er liksom på topp, nei. Bare, det er senga der inne den lille, vet du da. Jeg bare wrecker det.
Hvilket lag er hvor enn hva? Hvor enn hva? vi trenger... Ok, der er gul. Der er de gule dustene som... Jeg tror det er det, og det er bare det gule igjen, ja. De resten har jeg tatt. Ja, ja jeg tok og rekka den der... Får jeg til å hoppe over her? Ja. Det spørs... Ok, gutta. Jeg går inn for gul, jeg. Jeg går! Jeg kommer! Der er det igjen! Jeg kommer! Bare løp! Nei! Nei, åh! Hva er det dritt? Hvor er det de er? Er det oss? De er her! Ja, det er Nordavind, ja. Jeg løp helt feil, jeg. Åh, du treffer dem. Drep han. Har du noe... Jeg har pickaxe. Ja, bra. Kom igjen. Ta dem. Ta dem ned. Bare brenn dem. Det er skikkelig rekkende, da. Åh, nei! Det er en kar her! Nei! Jeg hadde nesten minnet meg inn, gutta! Nei, du trenger hjelp! Jeg er her. Hvor er den? Jeg har ikke noe mer mat. Get the wreck! Skjønner du noe ennå? What? Jeg dør! Jeg skjønner ikke hva som skjer. Hvor er senga dem? Jeg skjønner ikke hva som skjer. Her, bli med meg. Ta denne her. Kjøp den vaskepinnen. Jeg tok den! Nå er det bare å drepe dem. Drep dem! Nå er det bare å drepe dem. MLG! MLG! Det er sånn... Truls er sånn der, han vet egentlig ikke hva som skjedde nå. Truls vil aldri møte, sånn som jeg har sagt. Så takk alle sammen. Klapp, Truls. Det er veldig bra. Kjempebra. Det var strålende. Ja, bra. Fint.